Der gikk starten. 15 streke svømmere på vei ut. Skal da berøre den oransje markeringen, snur og komme og vekke. 50 meter ut, 50 meter tilbake, til sammen 100 meter. Ja, jeg tror den er Magnus Leip på andre plass. Det er tøtt av snudd, men hvem det er, det er ikke vi nå. Ja, Magnus drar ifra. Da skal du få veksle med en onkel, Trygve. Det ser ut som det er Dybdal-team, Magnus Dybdal, som leder. Det er spennende å se, men da skal Dybdal ta ut på sykkel, og så skal han ta ut en Tore Dybdal. Det er et meget svært lag. Dybdal heter ut her. Så 15 år. Erik Sennes. Jonas Stavely. Ja, nå sier vi. Hæ? Så fint inne, så snart du går i fysikere i rettaten på lag. Jeg håper nå at de setter den brøstkassen, sånn at vi får se startnummerene tydelig, at de har startnummeret på. Ja, det får med en syklist også. Ja. Trond Ørjan Eidøen legger inn et hinder han her på slutten. Han går da inn og vinner. Det var Team Jet. Joar Andre Utedal, Even Krofsa og Trond Ørjan Eide som vann stafetten i år. Team Jet. Og så kommer Tore Lundbahl. Han bor i Spania, men kommer spring, og så kommer en Harald Husar inn på lag Støkko på tredjeplass.